vi. Ja, men der vi. Hjertelig velkommen til en ny alternativ lørdag med Anneli og Ronny. Ja. Vi, dere hører fri her bakgrunnen. Det blir litt annerledes sending i dag. Det er kanskje ikke vi får tid til. Det er så mye av de vanlige alternative mediesakene omkring i verden og Norge ellers, men vi har noe veldig interessant og viktig. Ja. Som sagt tidligere, også, den der covid-debatten, det begynner å polarisere seg mer og mer. Som sagt, det blir fra det helt ytterste konspirasjonsteoriene til det enkelte det enkle av mainstream, på å si det sånn. Mm. Så vi skal prøve å finne litt sannhet ut av det. Ja. Vi har fått med noen veldig bra folk i dag. Det er ene overlege og smitteeksperten på FHI, Folkehelseinstituttet, ja. Preben Aavitsland, og så lege med i privat praksis, da, en Nils R. Fosse, som skal stille spørsmål til altså en Aavitsland som er eksperten, da. Virkelig ekspert, og tung ekspert har vi funnet ut. Vi skal se om vi får dem inn her, og så får vi hilsa på dem. Skal se, har dere på, skal se, ikke der, nei. Og tenk på det nu, folkens, når vi har dessa med oss ikväll, har ni något specifikt ni vill fråga om covid, om tester, vaccin eller något liknande, så har ni möjlighet att skriva era frågor in i kommentarsfältet. Så ställer jag de spörsmålen till dem. Ja. Har dere mikrofoner på? Ja, har vi. Aavitsland, hör jag okej? Ja da. Nu hör vi. Där hör vi begge. Ja. Dere hørte hva vi sa der. Hjertelig velkommen til begge to, og tusen hjertelig takk for at dere tar dere tid til oss på, også i førjulstida, så på en lørdag i tillegg, da. Ja, det setter vi pris på. Det var hyggelig. Ja. Og vi snakket litt i forkant hva vi gjør det. Vi tenker vi gjør det sånn, kjære seere, at vi overlater ordet til gjengen der. Det en, den store eksperten er noe vi land, da. Og så har vi, i stedet for at vi amatørene skal drive og holde på og stille for mye spørsmål på en måte der, så har vi god hjelp av Nils Fosse. Mm. Så jeg tror du har en liten sånn smørbilliste. Det er vanskelig å beregne tida litt, så vi, dere har ting å gjøre etterpå, så bare si fra når tida er ut. Mm. Så kan du bare kjøre på med noen spørsmål, Fosse. Mm. Tusen takk, Anne. Og endelig for at jeg har vært invitert til dette privilegiet man har for å stille Aavitsland spørsmål. Så skal jeg prøve å holde meg til norsk her, så ser jeg om jeg kan forstå det også. Ja, vi bryter inn hvis det blir for intelligent, vi vet. Ja. Det første spørsmålet, Aavitsland, er jo hva er faktisk syn på munnbind når bør de eventuelt brukes? Ja, vårt råd om munnbind er at det kan ha litt tilleggseffekt til alle de andre tiltakene, spesielt tiltaket med å holde avstand. Da. Så vi anbefaler jo munnbind brukt når det er umulig å holde avstand i områder av landet der det er veldig mye smitte, sånn som i Oslo nå. Så hvis man skal på trikken i Oslo eller en annen sammenheng der man kommer tett inn på andre mennesker, særlig innendørs, så bør man ta på seg munnbind i tillegg. Ja, det er også diskutert om å si, psykologiske effekter med DKT i ansikt og eventuelt effekt munnbind kan ha på pustefunksjonen vår. Ja, det har vi vært opptatt av, at munnbind ikke umiddelbart er bare fordeler. Man dekker til en stor del av ansiktet, og det hemmer jo noe av kommunikasjonen, blant annet med folk som er hørselshemma og som er avhengige av å se munnbevegelser. Pustefunksjonen har vi også vært opptatt av, men vi finner ikke noen holdepunkter for at man får i seg for lite surstoff eller ikke klarer å lufte ut kulldioksid. Så det er vi ikke så bekymret for, men helt klart litt hemming av kommunikasjon, så
Så på sikt så er det jo det beste om vi kan alle slippe å bruke munnbind. Hvis jeg ser en påstand og sånn at hvis du ser bort ifra tettere områder, men på trollhandsmenningen i Bergen for eksempel, hvor det ikke er så mye folk når du er enig at det da er ikke strengt nødvendig, eller kanskje til og med hensiktsmessig å gå med munnbinder i åpent rom? Nei, altså, korona smitter jo primært innendørs, der folk sitter nær hverandre, eller står nær hverandre. Utendørs, så skal det nok betydelig mer til. Og det å bare passere hverandre på gata eller på Torgallmenningen i Bergen, sånn, går forbi hverandre, da skal det ganske mye til også, å bli smittet. Så jeg har ikke vært så bekymret for å gå over Torgallmenningen uten munnbind, selv om det nå tidligere, i hvert fall for noen uker siden, var ganske mye smitt i Bergen. Men jeg ville vært bekymret for å sette meg på en på den trikken dere har, eller bybanen som dere kaller det, hvis den var stappfull og jeg ikke hadde munnbind, så kanskje litt mer nervøs. Jo, takk. Tøymunnbind og medisinske munnbind, hvordan er virkningen på deg i sammenligning? Nei, altså disse som er godkjente sånne medisinske munnbind som man kjøper på apoteker og andre steder, de er jo mer standardisert og testet ut og har en kjent virkning. Tøymunnbind kan jo være så mangt, fra noen hjemmelagde greier til en eller annen bagårdsfabrikk eller ting som ikke er kontrollert og godkjent på noe vis. Så vi er nok litt mer bekymret for kvaliteten på det. Men det kan godt være det hjelper litt, i hvert fall i situasjoner der det er mange som er nær hverandre, og det er risiko for at en del er smittet. Jeg har tenkt å skifte tema da. Har det noe Ronny Arneli mer om munnbind og maske det vil ta opp, eller? Neida, det er bra nok dere. Hvis vi skal gjennom en del tema, så må vi gjerne gjøre det så kort som mulig. Ja. Hvis vi skifter tema til denne litt omstridte PCR-testen, da er jo et medisinsk begrep som heter spesifisitet, og kan du si noe om hvor spesifikt denne testen er, hvis man? Ja, PCR-testen tar jo sikte på oss å påvise virusets arvestoff. Så i prøven fra hals og nese så leder den etter dette arvestoffet. Og hvis den klarer å finne noe av virusets arvestoff, så kopierer testen opp det. Sånn at du ut fra noen få molekyler av dette arvestoffet plutselig har den hele du har milliarder. Og da er det lettere å si at det er det eller ikke. Og spesifisitet er da evnen til å ikke påvise noe annet som kan ligne, men at det du påviser faktisk er viruset. Og man regner med at den spesifisiteten er veldig høy. Sånn at hvis testen først er positiv, så kan man stole selvfølgelig ikke alltid, men nesten alltid på at det faktisk var virus der i halsen. Men så er spørsmålet om den virusmengden som var der egentlig var så mye at det kunne smitte videre. Og det kan man noen ganger stille spørsmål med, for testen er veldig følsom. Den plukker opp fra hals og nese bare bitte grann virus. Og kanskje så lite virus at ikke det var smittsomt for andre. Men hvis den først sier at her var det noe virus, så stoler vi på det. Kan jeg stille et spørsmål der? Sånn som jeg har forstått det, hvis det stemmer, den testen der, det er vel den testen som ble laget på 70-80-tallet, greier den å isolere ut covid-19-viruset? Og så hvis den tester positivt, har den nødvendigvis covid? Jeg så hørt noen sånne liste der covid-relaterte
sykdommer da, som for eksempel klamydia, kan det tenkes at den kan være ren for covid-19, men ha klamydia og så test positivt på testen her? Nei, det tror jeg ikke. Denne testen påviser en bit av arvestoffet, så den leder etter en spesiell kode da, arvestoffets genetiske kode. Og den genetiske koden for koronavirus er jo helt forskjellig fra den til klamydia. Så hvis testen er positiv, så er det koronaviruset man har påvist. Altså, det er så å si 100% av tilfellene. Så å si at den testen der kan isolere ut covid-19 og koronaviruset? Ja, ja. Okay. Den påviser koronaviruset. Okay. Og, den skiller det fra andre ting. Da. Men da vil jeg gjerne følge opp, for at jeg er jo enig i sånne tolkerteknologien her, så Curry Mullis er ofant og fremstilt til Nobelprisvinner. Den skal jo være veldig nøyaktig i forhold til hva du påviser, men så er jo en utfordring her som jeg sa, det at den ikke påviser aktivt virus, den påviser en nedbrutt del av viruset, og det er jo spørsmålet hvor spesifikt denne testen er i forhold til om man er smittsom eller om man kjenner til å bli syk. Hypotetisk sett, hvis man puster inn små mengder virus på en buss, men immunsystemet håndterer det med en gang, så tar man en test av en annen grunn, en rutinetest, så tester man positivt. Har man da vært smittsom? Og en oppfølging av det, hvis man er jo... Det er en innstilling på denne testen som kan avgjøre hvor precis sensitiv man er, og en løsning som jeg har lurt på er jo, da sier den innstilling på en veldig høyt antall sykluser, 40 for eksempel, kan man i teorien, som jeg ser det, med en positiv test senke antall sykluser til å si 20, og få en mye mer nøyaktig svar med tanke om hvor mye viruspersonen har. Er dette da ting som har blitt vurdert i praksis å gjøre for å... Altså det får stor konsekvenser om en person blir isolert og nærkontakt i karantene. Har man sett på sånne løsninger? Ja, det har man. Og det du... snakker om er jo på en måte, når man tar den testen, hvor lite virus skal man si er en positiv test? Altså, eller hvor mye virus skal det være der for at de sier at dette var en positiv test? Og måten de gjør det på laboratoriene, de kan jo på en måte anslå hvor mye virus det var der gjennom disse såkalte syklusene da. Og hvis det er veldig lite virus, så kan det være at laboratoriet svarer at dette var ikke en negativ test, dette var ikke en positiv test, det var en inkonklusiv test, det var en test der vi ikke kan avgjøre om det var negativt eller positivt, så vi anbefaler å ta en ny test. Og det skjer av og til. Og da tar man pasienten tilbake og tar en ny test, for å være sikker, og da kan det være at den er negativ, at det var ikke noe virus, eller det kan være at nå er det mye mer virus, og det, infeksjonen er kommet langt. Men jeg er helt enig med deg i at den kan påvise bittelite virus, som kanskje ikke har noe å si, pasienten er ikke smittsom for andre, det kan skje. Så det må jo laboratoriene og legerne være klar over. Og det er jo for eksempel tilfelle når du har gjennomgått infeksjonen og er i ferd med å bli frisk, så kan det jo fremdeles ligge noen døde virus eller virusrester i nesa eller halsen din. Men de virusrestene inneholder jo også denne genetiske koden til viruset, så påviser man det. Så fremstår det som om man har virus, men egentlig har man bare noen døde virusrester. Så det er jo grunnen til at vi anbefaler ikke folk å ta en ny test etter at de har hatt en positiv test. Fordi at den kan man ikke stole på, for det kan være bare døde virusrester man påviser. Vi har et spørsmål fra en av de som tittar på sendingen, som undrer hvor mange ganger forstorer man den her, hvor mange sykluser gjør man da, så... Rekommendasjonen er ved 30. Hvor mange ganger gjør man det i Norge? Kan du først bare forklare kort hva de syklusene vil si? Ja, jeg sa i start, man prøver å ta en prøve og se om det er noe virus der. Og så
setter man det inn i maskinen, og så oppformerer man det viruset i maskinen. Og hver runde, hver kjøring i maskinen er det en syklus. Så da, jo flere runder du kjører, jo større høyde av virus laver du i maskinen din, med utgangspunkt i det bitte lille som du fant i halsen. Så det er riktig at en standard er rundt 30 sykluser eller 30 runder i maskinen. Man koger det opp 30 ganger, og da får man produsert mye virus i maskinen ut fra det lille som var der. Men hur många gånger gör man det i Norge? Jag har hört att det är siffra på 45. Jag tror det är siffra 30. Ja, för jag hörde att det skulle vara cirka 45 gånger. Men det kanske inte stämmer då? Jo, det kan vara för att någon laboratorier gör det. Men då vill de melde tillbaka att det var det de gjorde eller att det var inkonklusivt. Och så vill man se det i förhåll till patientens symptomer. Mm. Alltså, hvis patienten har ordentligt misstänkliga symptomer, så kanskje man mer kan stole på en sånn test. Mm. Men la oss understreke at en positiv test nesten alltid er til å stole på, men ikke alltid. Ikke alltid, nei. Kjør videre, Fosse. Ja, et oppfølgingsspørsmål egentlig, det jo det så mange spørsmål som jeg ikke kan svare på, det jo hvis man antar, altså når dette viruset så fryktelig smittsomt, og det dråpesmitte og så videre, hvorfor må man ha denne prøvepinnen langt opp i nasofarix eller opp i naso for å få en positiv svar på den? Det får være sikrere på å finne det viruset som er der. Hvis man er smittet, så vil det være mer virus bak i halsen, eller bak i svelget, eller bak i nesa. Der vil det være en større virusmengde enn lenger fremme. Men vi har jo sett på andre måter å påvise viruset, for eksempel bare i en spyt fra munnhulen. Og der kan man også finne virus, men der er det ikke så følsomt. Det en som har en sånn, en Frode Kristiansen som har et spørsmål her, i forbindelse med sa der, han sier, hvorfor må de så langt opp i nesen for å finne et virus som munnbind hjelper mot? Burde de ikke finnes i spytt i så fall? Jeg har null peling, skriver han i parentes. Ja, nei, men altså det finnes i spytt også, og man har gjort prøver for oss, altså studieundersøkelser, på å kunne bruke spyt som en prøvemateriale i stedet for denne pinnen. Altså at man får en liten kopp, og så spytter man i den, og så sendes den koppen til laboratoriet og undersøkes. Det går an, og det fungerer. Men det er litt mer plunder og heft i laboratoriet, og litt mer søl. Så det er ikke innført helt rutinemessig enda. Men det går an det også. Spør jeg enkelt, vil ikke en blodprøve være det mest presise? Da er i hvert fall ikke peiling, for å si det sånn. Nei, fordi at virus er ikke nødvendigvis i blodet. Det man kan bruke blodprøver, det er jo også måle såkalt antistoffer, eller kroppens reaksjon, immunforsvarets reaksjon på virusinfeksjonen. Det kan man lese av i en blodprøve. Men ikke om viruset er der akkurat nå. Ok. Videre, Nils? Ok, så hvis jeg må på seg påstå da, at denne testen er en... Det kan være en veldig god og veldig nøyaktig test, men den kan også være ikke så bra. Men altså, det betinger at man bruker den riktig, og at man vet hvordan man skal bruke den. Og det dels også... Sette han opp mot klinikk og sammenhengen testene tatt. Det vil du være enig i den påstanden? Nei, det vil jeg være helt enig i. Og her i landet så har vi jo cirka 20 sånne medisinsk mikrobiologiske laboratorier, som det heter, som utfører disse testene. Og de er offentlige nesten alle, og så er det et par private. Og alle de er jo, der er det jo ansvarlige leger som har sånn utdanning i medisinsk mikrobiologi, som er en spesialistutdanning for leger.
Og de har systemer for å kvalitetssikre det de driver med. Så vi tror jo at det er veldig høy kvalitet på det som foregår. Men som ved alle sånne tester, så må man tolke svaret og se det i forhold til pasientens symptomer. Og alltid ha i mente at i noen tilfeller så kan det faktisk svaret være feil. Du, Aavitsland, du driver mye med det, som sagt, FHI, jeg skulle ikke si FMI, FHI. Du følger selvfølgelig med debatten overalt, det er i mainstream, og det er alternative medier, det dukker opp forskjellige ting. Utifra din posisjon så vil jeg tro at det er mye som liksom erger deg, at det er mye påstander som er langt utenfor det som er faglig riktig. Da. Hva er det verste liksom, du har hørt altså, av påstander eller rykter eller fake news om det temaet? Da? Ja, hvis vi snakker akkurat om disse testene, så var vi jo innom det i en tidligere skriftlig intervju som jeg hadde med dere, at det var noen som mente at disse testene, at man på den måten planta noen sånne nanochips i hals eller nese på mennesker. Det blir mer sånn inspirasjonsteori, mener jeg. Mm. Nei, det er jo bare tull. Altså, eksisterer. Du sa da skrev du at den teknologien eksisterer ikke. Anneli, har vi et spørsmål der som er litt usikker på? Ja, for jeg ble veldig nyfiken på det, om det var mulig, og så gikk jeg inn på John Hopkins egen sida. Og da fant jeg at de har faktisk oppfunnet en sånn teknologi. Man kaller dem for Tetra Grippers. De har blivit inspirerade av en parasitorm som funkar så. Och där så har man då en Q-tips och så sätter man på, om du visar den, Ronny. Mm. Där har vi den linken. De ser ut som, det är som en stjärnformad metallsak. Och det här är helt nytt då faktiskt. Om du bläddrar lite ner. Det är från John Hopkins medicin. Ja, om du bläddrar lite ner så ser du att den går att sätta på en sån Q-tips ännu längre ner. Där ja. Och den syns knappt. Och så blir det att den när den kommer in i, vad jag förstod nu, så att det är människans kroppsvärme som aktiverade. Kan det vara så att de här grejerna har fått folk att tro att när de rotar runt där i näsan vid näsan, runt, ja, och någon, att de sätter in en sån. Och det kan vara att en hund tror det, men det är alltså inte tillfälle. Man tränger med dessa prövepinnarna och rota runt lite för att vara säker på att få med sig lite virus där, hvis det är där. Ja, utifra det Anneli sa. Det er ikke sånn at man dytter inn noe. Nei, utifra det Anneli sa der, da du kanskje ikke sjekket den der informasjonen selv, så er det teknisk mulig hvis den skal være, hvis det virkelig er konspirasjoner, det er mulig da. Ja, sånn som jeg svarte til dere, så hadde ikke jeg hørt om den teknologien. Men jeg skjønner ikke helt hvorfor noen skulle plante en sånn mikrochipsbag i halsen til folk. Hva skulle poenget være med det? Ja, man skulle spørre først også. Men det er ikke noe som foregår i Norge, så det kan vi bare glemme, synes jeg. Ja, men vad bra. Då kan vi säga det till dem som har tittat på den videon. Ikke var oroliga för det. Det är flera som undrar när man tar det här testet om DNA lagras. Hvis du tenker på DNA fra mennesket, så gjør du jo ikke det. Men når man tar en sånn test, så får man jo med spytt og celler fra kroppens eget vev. Mm. Det er jo akkurat som hvis du er hos politiet og de skal ta en DNA-test, så skraper de jo på innsiden av kinnet for å få med den celler. Og tilstående her, så vil man jo få med celler fra den personen, og de cellene inneholder personens DNA. Så de hamner i en slags biobank da? Nei, det gjør de ikke, okay. Det DNA blir ikke analysert på noen som helst måte. Det man er ute etter er virusets arvestoff, ikke menneskets arvestoff. Du kjører på video, du, Fosse. Takk, det gikk litt konspiratorisk retning dette her, men...
Hvis jeg får lov å uttrykke en subjektiv mening, så er det jo at jeg har også vært i kontakt med labber og via andre, og mitt personlige inntrykk er at man er litt for rask når det er en positiv test, og at sikringen av om covid-personen er smittsom eller ikke, at man tar litt for lett på det. Det er vel litt min personlige mening, og med tanke på hvor store konsekvenserne for personen selv og på det som kommer i karantene rundt den. Og jeg samler nesten en ekstra sveife på denne algoritmen for koronatestingen. Jeg kommer til å vurdere en falsk positiv test, men jeg det har vel selvfølgelig tenkt på dette her i utfaget, jeg tror. Jeg har lyst til å skifte tema til vaksin, så veldig mange er opptatt av, selvfølgelig. Mm. Og der er jo denne Pfizer-vaksinen sett frem som en favoritt, og man snakker om effektivitetstall på 90%, og hva betyr dette tallet, Robinson? Ja, det stemmer at den vaksinen fra Pfizer er den som ser ut til å ligge lengst frem i løpet, og den har fått godkjenning i USA, og kanskje får den godkjenning i Europa senere denne måneden. Det får vi se. Men hvis den blir godkjent i Europa, så er den også godkjent i Norge. Og den studien som kom for noen dager siden, viste at det var over 90% beskyttelse mot sykdom forårsaket av koronavirus. Og det er bra. Det synes vi er veldig lovende. Men nå vet vi jo ikke hvor lenge den beskyttelsen varer. Så ute i den studien var det i hvert fall 3 måneder, og vi regner jo med at det kommer til å være ganske mye lenger enn det, men det vet man jo ikke enda. Noe annet som var i et rundskritt som gikk om til oss leger, var jo at man ikke helt hadde fastslått hvorvidt den beskytter mot alvorlig forløp av covid-19, og heller ikke om den faktisk hindrer han i å smitte andre hvis han tar den vaksinen. Stemmer dette her, Aarhusland? Ja, det stemmer. Fordi at det som man undersøkte i studien var om de vaksinerte ble mer eller mindre hyppig syke enn de som ikke var vaksinert. Og da var det altså at de som var vaksinert hadde mye mindre risiko, altså bare under 10% av den risikoen som de uvaksinerte hadde. Det var veldig bra. Men det var jo for få folk som fikk veldig alvorlig sykdom til at man kunne sammenligne så sikkert der. Men man regner jo med at når den beskytter mot sykdom, så beskytter den også mot alvorlig sykdom. Men der vil det komme mer data etter hvert. Men det andre spørsmålet ditt var enda viktigere. Det er, og det er litt sånn vanskelig for folk å forstå. Fordi at det vi ønsker med vaksinen er jo først og fremst at den skal beskytte mot sykdom. Du blir ikke syk hvis du er vaksinert. Det er det vi ønsker. Men så ønsker vi en ting til. Nemlig at du ikke skal bli smittet og ikke kunne smitte videre. Men det vet vi ikke enda med disse vaksinene som er på vei. Vi vet at de beskytter mot å bli syk, men det er ikke sikkert. Eller vi vet ikke hvor godt de beskytter mot å bli smittet og smitte videre. Så det vi kan kanskje få, er at de som er vaksinert, de blir ikke syke, men de kan bli smittet, og de kan smitte videre. Det kan være tilfelle, men vi håper jo at det skal beskytte mot smitte og smittsomhet også. Vi ser at det er en del kommentarer fra, det er et engasjert kommentarfelt, det er mange som er kritisk til Aavitsland, men jeg må bare si, vær så snill og stille litt gode saklige spørsmål. Det er litt sånn språkbruk som ikke er gangen noen som helst der. Ta og stille gode spørsmål. Jeg har lyst til å liste litt ut på det politiske og Aavitsland, altså utifra den ekspertisen du har, en stilling og har posisjon, på hvordan fornuft kan det skje at regjeringens håndtering av den situasjonen her skal hemmeligholdes i 100 år som de ville ha først, og de fikk godkjent 60 år. Er det noen militære hemmeligheter i bildet, eller? Nå vet jeg ikke, er det denne koronakommisjonen vi tenker på nå? Ja.
Ja, det er jo en sånn uavhengig gruppe som skal etterforske eller granske hva som skjedde under epidemien den første tida. Og så har de bedt om at deres dokumenter skal være unntatt offentlighet. Men det begynte det? Og jeg vet ikke hvorfor det. Det er jo ikke noe vi jobber med. Vi på Folkehelseinstituttet, vi blir intervjuet av denne kommisjonen. De kommer til oss, og så intervjuer de oss, hva vi visste og hva vi sa og sånn. Og så kommer de til oss og sier vi skal ha kopier av de e-mailene og de brevene og sånt. Og da får de alt vi har. Så det du kan si er at du ser ingen grunn til at det skal hemmeligholdes så lenge? Nei, fra min side så kan de være så åpne de vil, så vi har ikke noe skjul i hvert fall. Nei. Hvis jeg går tilbake til det du sa om smittsomhet, og det, jeg ser jo at det er som veldig sentralt også i forhold til at man håper tiltakene skal oppheves når vaksinen kommer. Og det er klart at, som i hvert fall mitt inntrykk, når man vet om viruset nå, så går det stort sett veldig greit om en relativt ung person, la oss si 20-30, 40, og kanskje til og med 50, får dette viruset. Så det var med Trump på 74, i toppform noen dager etterpå til siden av at han har fått noen cocktailer med steroider og greier. Men jeg ser jo dette som sentralt, og et argument som blir brukt for at folk, spesielt yngre folk, skal vaksinere seg, er jo solidaritet med sårbare grupper. Men hvis denne vaksinen ikke beskytter noe smittsomhet, så faller jo argumentet litt vekk, etter mitt syn. Ja, og det er derfor vi ikke har brukt det argumentet. Fordi at vi sier ikke til folk at nå må du vaksinere deg sånn at du ikke kan smitte gamle. Det er ikke det vi sier, for vi vet ikke det enda. Det vi sier er at nå må du vaksinere deg hvis du har lyst, for å beskytte deg selv. Men hvis ikke du har lyst på den beskyttelsen, ja, så sier du nei takk til tilbudet om vaksine. Fritt vaksinevalg som det er. Kan du føle oss trygg på at det vil være sånn at det vil være helt frivillig, altså ordentlig frivillig da, at det ikke blir så mye sånn reisepassopplegg. Hvis du skal fly, så må du ha vaksinepass. Hvis du også krymper det inn til at du må på butikken, kanskje på jobb, kan vi føle oss trygg på. Altså, det er jo ikke FHI sin avgjørelse selvfølgelig, men sånn som du ser, det blir det ordentlig frivillig. Jeg kan jo si hva vårt råd vil være til regjeringen. Det vil være at det sånne vaksinepass ikke har noe for seg. Selvfølgelig, du kan godt få et dokument som sier hvilke datoer du fikk i vaksine, et sånt vaksinasjonssertifikat, sånn som vi hadde når vi gikk på skolen. Og et sånt dokument kan du printe ut fra Helse Norge ennå, dagen etter at du er vaksinert. Det var positivt å høre. Men det vil ikke være sånn at har du det dokumentet, så får du lov å gjøre ting som andre ikke får lov til. Jeg håper det. Ja, det blir ikke aktuelt, fordi at vi vet jo ikke om denne vaksinen gjør at du ikke kan smitte andre. Og da er det jo ikke noe vits med et sånt sertifikat. Fordi at det kan godt være at de som er vaksinert også kan smitte andre. Og dermed så kan vi ikke la de gjøre ting som ikke andre kan gjøre. Og da vil det vil være FHI sitt råd, og det synes jeg høres veldig fornuftig ut. La oss si at regjeringen tar en annen retning da, og vil bruke et sånt pass likevel. Har du da forståelse, da kan det begynne å vekse konspirasjonsteorier. Kanskje ligger det en politisk agenda bak, skal vi frem til 2030 og så videre? Ja, men jeg tror ikke helseministeren vår er så dum at han går, finner på noe sånt. De lytter stort sett til det vi ber de gjør, sånn at jeg tror ikke han skal finne på det der. Vi må få fram gang på gang at grunnen til å vaksinere seg er hvis man ønsker å redusere sin egen risiko for sykdom. Jeg har et spørsmål i full fart. Altså, jeg hører på noen arbeidsplasser, så er det noen som det er litt sånn diffust. De har fått beskjed fra arbeidsgiver sier at de har fått beskjed fra smittevernkontoret at de vil at ansatte skal teste seg. Kan en arbeidsgiver eller smittevernkontoret pålegge noen å teste seg? Nei, det er frivillig testing her i landet.
Det er ingen som kan tvinges til å ta en koronatest. Men så er det jo sånn at la oss si en ja, la oss si en legekontor da. Og så er en av de som jobber på legekontoret, la oss si en av legesekretærene, går og hoster veldig, og kanskje har litt feber, så kan jo sjefen der si at du bør gå og teste det. Så sier hun, nei, jeg vil ikke teste meg. Men det kan jo sjefen si at ja, vi tørker å ha det gående rundt her og hoste, så du får sykemelde det. Okay. Det har jo sjefen lov til å si. Veldig oppklarende, takk. Er det noen kommentarer du har hengt opp i, Anneli? Nej, det är en del som undrar varför media och regeringen fokuserar väldigt mycket på antal smittare, positivt testare och så säger man smittare. Vore inte det mer rätt att prata om antal virusbärare eller sådana som är egentligen sjuka? För hur många är egentligen sjuka av covid-19? Psyk och döde. Psyk och döde. Ja, på Folkehelseinstituttets hjemmeside så prøver vi å opplyse alle aspekter. Vi forteller om mange som har vært påvist smittet, som nå er rundt 40 000. Men vi tror jo at det er kanskje rundt 100 000 som har vært smittet, men så er det 60 000 av de som aldri har vært testet da de var smittet. Så 40 000 har vi påvist. Og så forteller vi at 2 000 har vært innlagt på sykehus, og 360 vet vi om har vært innlagt på intensivavdeling, og 400 har dødd av dette forløpig. Men vi kan godt prøve å fortelle av de 40 000 og mange av de som hadde symptomer. For det er jo en del av de som er blitt testet fordi de var i nærkontakt, for eksempel, og så har de egentlig ikke vært syke. Men vi har heldigvis vært opptatt av å fortelle at de fleste kanskje som får denne sykdommen ikke får noe veldig sterk sykdom, altså veldig sterke symptomer. De kan være litt forkjølet, og noen sier jo at de knapt har merket at de har hatt det. Mens noen har vært litt forkjølet, noen har hatt influensa-lignende, og noen har måttet legges inn på sykehus. Så du har hele spektret der. Og så vil jeg skytte med et veldig sånn tabloid, så enkelt spørsmål da. Hvis du kan sette noe tall på, hvor mye farligere er covid-19 i forhold til en gjennomsnittlig vanlig influensa? I forhold til sykdom og død? Ja. Ja, det er et interessant spørsmål. Det er nok sånn at i gjennomsnitt så vil nok en koronasykdom ha litt høyere risiko for å havne på sykehus eller for å dø. Litt mer. Kan du se tall av litt sånn ja, nei, prosent? Det er litt vanskelig fordi at risikoen for koronasykdom å havne på sykehus eller dø, den er så sterkt knyttet til alder. Ikke sant? Ja. Det er så å si ingen barn som har dødd eller nesten ingen på sykehus. Og folk i 20, 30, 40 årene blir sjeldent alvorlig syke. Få av de på sykehus og så videre. Men så når du kommer opp i 50, 60 og 70 og 80 årene, da går risikoen rett til værs. Sånn at dette er først og fremst en sykdom som er farlig for de gamle. Mens de unge stort sett klarer det greit. Og sånn er det til en viss grad med influensa også. Men koronaen er nok litt farligere enn influensa. Men grunnen til at vi er mer opptatt av koronaen enn influensa, det er jo ikke bare den farligheten for den enkelte, men det potensialet for at mange skal bli smittet. Så hvis koronaen får løpe løpsk, så vil den ramme mange flere enn influensa gjør hver vinter. Hver vinter så kanskje 5-10% får influensa. Hvis vi lar koronaviruset løpe løpsk,
så vil vi i løpet av kommende vinter kanskje at 30-40-50% av befolkningen blir smittet. Har vi kommet kanskje, har vi kommet kanskje bedre ut av det? Altså nå har jeg brukt, jeg vet ikke, jeg skal ikke si noe tall, bare hører jeg sånn 200-300 milliarder sånn på tiltak. Jeg skal ikke si befeste tallet da, men enorme, enorme summer som samfunnet og nasjonen må slite med i årevis. La oss si at vi har brukt 100-200 milliarder på isolerte tiltak mot de veldig gamle og svake grupperne. Mm. Og latt samfunnet rulle godt, så jeg og du kunne kanskje blitt litt forkjølet og kanskje syk. Ja. Det er jo utenfor din helt profesjon, sånn, men hva synes du? Det er akkurat sånne spørsmål vi også har jobbet med helt siden starten av denne epidemien. Men det er to grunner til at ikke vi har gått inn på en sånn linje. Fordi at i utgangspunktet høres det ganske logisk ut. La oss beskytte alle som er over 75 år, eller alle som er over 70. La oss beskytte de skikkelig godt, sånn at viruset aldri kommer inn til de. Og imens så kan viruset spre seg blant oss, eller i hvert fall dere unge, og dere blir ikke særlig syke. Og så blir dere immune, og så stopper epidemien opp, og da kan de gamle komme ut fra skjulestedet sitt. Men det er to grunner til at jeg ikke kan gå inn på det. For det første så er det umulig å klare å skjerme så mange mennesker så godt som skal til. Fordi at mange av disse bor jo på sykehjem. Og der må jo ha inn pleiepersonale hver eneste dag som skal ut og inn av sykehjemmet. Eller de bor hjemme hos seg selv, men de trenger hjemmesykepleie som skal inn og ut hver dag og så videre. Det passer ressurser, men det kommer jo langt med 200-300 milliarder. Ja, ja, det gjør du. Men den andre grunnen, det er jo at hvis du lar viruset løpe løpsk blant oss andre, så vil det jo bli så mange smittet blant folk i 50-årsalderen, sånn som jeg er. Og oss. At det også blant oss blir en del med alvorlig sykdom og dødsfall. For det er så mange av oss som blir smittet, så selv om risikoen for hver enkelt av oss er liten, så vil noen av oss dø av dette. Men vil ikke den smitten komme likevel da, men bare på et senere tidspunkt? Hvis den har masse tiltak, dyre tiltak, så er det så mange som blir smittet til syvende og sist likevel. Hvis at jeg har blitt smittet innen tre måneder, men har vi masse tiltak, så blir jeg smittet innen et år kanskje, så blir resultatet kanskje samme? Det kan det bli, men tanken hele tiden har jo vært at vi skal holde ut med disse tiltakene frem til vi kan vaksinere folk. Sånn at hvis vi nå da, allerede fra januar, om 4 uker kanskje vi kan begynne å vaksinere de eldste. Og så gjennom januar, februar, mars, april skal vi vaksinere 100.000 og millioner av mennesker. Og da gjør det jo ikke noe om viruset farer rundt når det er at vi er beskyttet. Så det er ikke snakk om å utsette at han blir smittet. Det er snakk om å slippe å bli syk av dette. Fosse, kan du kjøre på og spe på og krydre litt med litt profesjonelle spørsmål? Jeg synes det var gode spørsmål, det er mann i. Takk. Men en ting som jeg lurer på for å følge opp det da, sånn, du snakket om barn og de får veldig mildt forløp, og, så da antar denne vaksinen er ikke planen på å gi til barn og veldig, veldig unge i første omgang i hvert fall. Nei, disse vaksinene som kommer er jo ikke prøvd ut på barn, så det er ikke aktuelt å tilby vaksinasjon til folk under 18 eller under 16. Jeg tenker det er under 18. Så det er ikke aktuelt. En spørsmål som mange spør meg om, det er jo om denne vaksinen endrer DNA vårt. Det er jo en mRNA-vaksin, en splitter ny teknologi, og har du noe tidspunkt på det? Ja, denne vaksinen endrer ikke vårt DNA. Det går ikke an. For du vet, hvis vi tenker tilbake til undervisninger vi hadde på universitetet om i biokemi og genetikk og sånt, så er det jo sånn at vårt DNA, arvestoffet i cellene våre, genene våre, når de skal brukes til å lave proteiner, som er byggesteinene i kroppen vår, så oversettes, så laves det en kopi av DNA. Og den kopien heter
mRNA eller budbringer RNA. Og så sendes den kopien ut fra cellekjernen og ut i cella, og så laves det proteiner der basert på den kopien av DNA. Og når vi da, når denne Pfizer-vaksinen og den Moderna-vaksinen, når den består av budbringer RNA, så er det altså en kopi av virusets arvestoff. Og den kopien kommer inn i våre celler og fører til at det produseres protein, og så forsvinner det mRNA. Det brytes ned fort. Så det kan ikke gå tilbake inn i vårt DNA og inn i cellekjerna og gjøre noe der. Det er liksom motsatt vei, det går ikke. Men så er jeg jo enig med at det er det samme jeg også forklarer til folk. Teknologien finnes da jo allerede med denne CRISPR-teknologien for å faktisk sende mRNA inn i cellene og faktisk inkorporere genet, men det er jo ikke den teknologien er ikke basert på det, på den Pfizer-vaksinen. Men det er jo en helt ny teknologi, dette, hvor man pakker dette mRNA inn i en slags lipid-nanopartikkel, kaller man det. Altså, det er ikke noe teknologi, men det er kattboblet egentlig som passerer cellene av barn. Og dette, som jeg forstår det, dette har aldri vært gjort i stor skala på mennesket før. Og hvordan kan man være sikker på at denne vaksinen er trygg og er i så stor skala som planlegger når vi bare tester på? Egentlig så har Pfizer sagt de har egentlig bare virkelig undersøkt virusen på 8000, men det er 44000 som er med i studien. Det er veldig få mennesker, så skal man gjøre til millioner av mennesker. Ja. Den inneholder jo lite mRNA som brytes ned av kroppen selv når det er ferdig brukt. Også en sånn fettboble som du sa. Den teknologien har vært brukt på kreftlegemidler før, så det er en del mennesker som har fått dette. Og nå er det jo i hvert fall i de studiene som har vært gjort en 20 000 mennesker. Og for hver dag nå så er det jo 10 000 år i Storbritannia og i USA som får denne vaksinen. Så når vi kommer i gang stykket ut i januar, så kan det godt være at vi er oppe i millioner som har fått denne vaksinen før oss. Så det har ikke vært sett noen alvorlige sikre bivirkninger så langt. Så det er egentlig ikke noe som tilsier at dette skal være farlig. Dette er jo det europeiske legemiddelverket og det norske legemiddelverket skal vurdere nå om. Er dette trygt så langt man kan se? Virker det? Og er det ingrediensene her, det som er inne i vaksinen, er det sunt og bra? Og hvis det er det, så får den en godkjenning. Det håper vi jo da. Men som jeg forstår, for hva du har sagt tidligere, så hvis folk da er redd for den teknologien, eller føler vaksinen og ikke nok ut på det, så skal de ha et fritt valg til å bestemme seg om de er mest redd for covid-19 eller for vaksinen, egentlig, da for å oppsummere det. Ja, absolutt. Det er frivillig. Det er gratis, og det er frivillig. Skattebetaler finansiert heter det, ikke gratis. Ja, det er skattebetaler finansiert. Det er riktig. Det er en av de fine tingene som skatten nå går til. Det er ikke snakk om noe tvang for noen som helst. Helt uaktuelt. Er den testet på djur? På dyr, ja. Ja, det er alltid sånn at eller nesten alt, jeg vil tro det gjelder den også, men det er jo vanlig at når man skal prøve ut en ny vaksine, så før man gir den til de første menneskene, så gis den til noen dyr i laboratoriet. Ja. Ok, for at jeg skrev ut, Storbritannien var jo som du sa en av de länderna som er først med å vaksinere, og jeg skrev ut sånn informationsblad som följer med vaccinen, hur man gör och liksom liknande. Mm. Och då står det att bland annat om animal reproductive toxicity studies have not been completed, står det. Mm.
Och då är det nog tror jag många som tänker att om det inte finns någon dokumentation på att man har testat det här på djur och hur det gick, betyder inte det då att de människorna som får det är faktiskt försökskaniner? Alltså det har varit gjort dyrstudier som Läkemedelsverket får insyn i, men du har rätt att de 40,000 som var med i den stora studien, de var ju prövkaniner, för det var en utprövning av vaccinen, och de var frivilliga försöksdeltagare som blev spurt, har du lust att vara med och pröva ut om denna vaccin virker och är trygg, så kan du melde dig till detta försöket. Ja. Då var det runt 40,000 som meldte sig och halvparten av de fick vaccinen. Men det gikk bra. I følge dokumentet så var det at det gjort dyreforsøk, men de ikke fullført, som jeg forstår det som de ikke fullført. En annen sak som mange har reagerat på, som vi også har fått mailet til oss, at det står om fertilitet. It's unknown whether COVID-19 vaccine has an impact on fertility. Det her kanskje kan gjøre også at mange yngre människor i 30-årsåldern som kanske inte har fått barnen. Hur tror du de tänker när de vet att man vet inte hur vaccinen påverkar fertilitet? Nej, man vet ju inte det. Men så är spørsmålet, är det någon grund att den ska påverka fertilitet? I sådana utprövningar så kan för exempel inte gravida kvinnor delta i en utprövning av en vaccin. Och därför så kommer nog inte gravida kvinnor till att bli anbefalt denna vaccin. Men så är det ju så att runt i världen så är det en del kvinnor som blir vaccinerat som visar sig vara gravida utan att de vet om det. Och då följer man upp de kvinnorna för att se om något galt sker med dem. Men så det vill vi ju få vid efterhvert. Men vi vet jo allerede at det å bli smittet av korona mens du er gravid, det kan gjøre at du får litt mer alvorlig sykdom. Men det er ingenting som tyder på at koronainfeksjonen hemmer eller ødelegger din fertilitet senere. Og da er det egentlig ikke noe logisk grunn til at en sånn vaksine som bare etterligner virusinfeksjonen, at den skulle påvirke fertiliteten. Det er jo to leger som, eller det har sirkulert noe på natten om en tidligere Pfizer-visesjef som har uttalt at han tror at et syncytin-1-protein på morkaken har likhet med et sånt spike på virus, og at han da frykter at dette kan kristreagere som si, antistoffen som blir denne av vaksinen vil angripe morkaken, og det er jo da dette her baserer seg på. Det er klart, jeg kan jo ikke tenke meg at man har tid andre til å teste for alt dette, og vaksinen er jo krisegodkjent i USA, sånn jeg har forstått det. Men mitt syn er jo at man kan ikke vite at det er sikkert på noen tidspunkt. Nei, altså jeg er godt kjent med den teorien og de ryktene som går på nettet om akkurat det. Og bakgrunnen for det er jo at disse to legerne har funnet ut at denne piggen som er ytterst på viruset, disse små piggene som stikker ut, det er protein. Som er det vaksinene retter seg mot da. Akkurat den piggen der, der er det fire sånne aminosyrer, som er de byggesteinene av proteiner da. Fire aminosyrer på rad der, med bestemt navn, og akkurat de samme fire gjenfinner man i samme rekkefølge i dette morkakeproteinet da. Og så tenkte man at det er ok, så hvis man får antistoffer mot denne pigproteinet av en vaksine, så kan de antistoffene angripe morkakeproteinet. Og så kan man ikke bli gravid. Men det er en alt for enkel teori. For det er å finne fire aminosyrer på rad i et protein på mange hundre,
det är inte så usannsynligt och det ska mycket mer till för att för att immunsystemet ska ta fel på den måten. Så selv om kroppens immunsystem reagerer på dette bilproteinet, så betyr det at det vil angripe morkakeproteinet. Og det ser vi jo med alle disse gravide som har hatt koronasykdom. Det er ikke noe, akkurat noe økt risiko for spontan abort hos de. Selv om de altså har hatt masse antistoffer mot pigproteinet, så har det gått helt fint med deres morkake. Og tilsvarende så vil det da med de som blir vaksinert og får antistoffer mot pigproteinet, gå helt fint med deres fertilitet. Så det er egentlig ikke noe, vi synes det er en litt tullete teori som ikke har egentlig noe for seg. Takk skal du ha, et godt svar. Jeg er forstått her med vaksinetemmen. Jeg har aldri korte spørsmål som kanskje litt har opplevd. Er det noe mer sånn avsluttet vaksinetemmen? Nei, vi kjør på det. Jeg er jo veldig opptatt av hva kan man gjøre for å beskytte seg mot dette viruset, uavhengig av vaksine og alt dette her. Og jeg er veldig opptatt av, i min praksis, at så har jeg en helhetlig tilnærming og ser sammenheng med sunt kost og motion og så psykologiske faktorer. Og konkret tiltak som jeg har satt på, det er jo D-vitamin. Det studiet som antyder at gode nivåer av D-vitamin som vi kjenner at har mangel på kan være fordelaktig hvis man skulle bli syk. Dette er noe det har satt på og kan bekrefte at det kan være en sammenheng her og at det kan være en god idé å ta tilskudd. Ja, vi er i hvert fall vi er opptatt av sunt kosthold, det er helt klart. Og vi er opptatt av trim og fysisk aktivitet. Det kan helt sikkert ikke skade i immunitet eller beskyttelse mot koronaviruset. Og så er vi også opptatt av vitamin D, for det er et viktig vitamin for mange funksjoner i kroppen. Og nå som vi går inn i den mørke tida og ikke får hjelp av sollyset i stor grad, så kan det være noen som trenger skje med tran hver dag, for eksempel. Og det kan særlig være de som ikke får noe sol i det hele tatt nå på vinteren, som holder seg mye inne eller bor i Nord-Norge. Så synes vi nok at holdepunktene for at vitamin D bidrar veldig til beskyttelsen mot korona, vi prøver å følge med, men vi er ikke helt overbevist annet enn at har du et passe og bra nivå av vitamin D, så er det positivt. Har du alvorlig vitamin D-mangel, så er det dumt på mange måter. Det er vel det jeg kan si på det. Takk. Så sjekke nivåene av vitamin D, det gjør ingenting sannsatt i disse tider. Da kan man kanskje være enig om. Da har jeg stilt mine spørsmål for så vidt. Tusen takk for veldig gode svar. Det var veldig kjekt å få begynt å intervjue deg. Men det er noe med Ronja og Anneli. Du kan hänga kvar för vi har några tittare som ställer spörsmål också om du har tid alltså. Det är en tittare som undrar vilka kräftbehandlingar brukade mRNA-grejerna i? Nej, det ska jag inte säga helt säkert i farta, men det är sån immunologisk behandling, alltså typ man kallar det kräftvacciner. Så det är nye behandlingsmåter mot kreft. Jeg tør ikke helt å si det er litt utenpå mitt felt da, men det er altså i ganske utsatt bruk etter hvert i noen spesielle kreftbehandlinger som ofte kalles kreftvaksine. Så var det var en kommentar i sted at du er overlege og drikk cola, han skal ikke høre på deg. Jo, men det har jeg sagt før på TV-en at cola uten sukker da, for all del, det er sunnere enn melk.
Ja, vel? Okay. Kan hende at du mister litt fri til det andre du har sagt noe til noen beskriptisk med. Men det er ikke, det er ikke noe der en kaffe i da. Nei, ok. Det er fra Folkeinstituttet der altså. Ja, presis. Det var en privat. Ja, det er bra du presiserer. Jeg vet ikke om arbeidsgiveren min han sykker ja. På hvor det var. Det var en bra pakke, eller? Jeg er jo helt enig i alt. Er du enig i? Ja, jeg er enig i melk, ikke en god idé å drikke som kjærlig, det er jeg enig i. Ok. Nå vil jeg ta det faglige gode spørsmålene fra en, Fosse. Da. Det har jo, altså jeg har jo levd i 53 år snart og har aldri opplevd noe som har satt samfunnet i den type tilstand som jeg har gjort nå. Det har aldri, så vidt jeg kan huske, skjedd før heller, men hvorfor har jeg en følelse at dette her er noe som vil dukke opp jævnlig nå? At det for eksempel vil komme en covid-21 i februar, eller det sånn, for vi ser jo ikke bare sånn helse, vi ser litt sånn hvilken økonomiske krefter er bak, hvem har politisk gevinst, hvordan brukes det? Politisk synes jeg som går langt utenfor for det helsemessige jeg sitter med sånn følelse at det her er noe vi aldri blir ferdig med jeg tror vi skal, altså for det første så er jeg jo helt enig med det at dette er jo en veldig unik hendelse nå i Norges og verdenshistorien. Vi må vel tilbake til 1918 og spanske syken, sist vi hadde en så alvorlig pandemi som dette. Hvis man ikke vil da kalle AIDS og HIV-epidemien for en pandemi, den er jo også pågående fremdeles så alvorlig. Men dette er en veldig spesiell hendelse, og jeg tror jo at forskere og journalister som dere og andre, vi må jo diskutere dette i årevis fremover. Altså, hva ble gjort? Var det riktig det som ble gjort? Skulle man ha gjort noe annerledes? Burde vi ha håndtert det på en annen måte? Det er klart, dette må vi diskutere og evaluere alle sammen og være med på. Fordi at det kan jo komme et nytt virus en gang. Helt klart. Og vi ser jo utenfor det faglige, kan vi si sånn, og når vi legger merke til han lederen for World Economic Forum, han Klaus Schwab, for eksempel, sier at det her vi må benytte oss, nærmest sier rett ut at det er en situasjon vi må benytte oss av for å få igjennom det de kaller for The Great Reset, altså en forandring i hele verdensøkonomien. Det er vel ikke noen konspirasjonsstyre når han sier det selv. Synes du det har blitt for mye politisert, eller at det brukes mer politisk, at det heller kan isolert med etter helse? Det er jo ikke mitt fagområde, typisk, da. Jeg vet ikke om Folkehelseinstituttet har noe spesielt syn på det, men jeg kan godt snakke litt om det. Og jeg håper jo virkelig at vi kan bruke dette til noe positivt. For eksempel at vi må se på hva kan vi gjøre for å hjelpe noen land å ha et bedre helsesystem sånn at de kan håndtere en sånn sak i fremtiden. Sånn at ikke det bare vi rike land som stikker går med alt utstyr og alle vaksiner og sånt. Det må vi se på. Også det med endringer i økonomien. Jeg tror at det kan bli store endringer. Bare tenk på sånn som vi sitter nå og laver TV-program. Jeg sitter i Kristiansand, og dere sitter i Trondheim og Nils sitter i Bergen. Eller, ja. Mens normalt så ville vi ha reist opp til Trondheim og så kjørt programmet derfra. Og bare tenk på alle møtene vi har nå som foregår med Skype og Zoom og Teams og sånt nå. Og også kanskje hos Nils på legekontoret hans, så har han kanskje en del konsultasjoner per video.
eller mange leger har det i alle fall, og en del sykehus også. Så det, vi er blitt mer digitale, mer form på nettet. Vi har jo, det forandrer jo økonomien en del. La jeg merke til at det var en eller annen tiltakspakke i etterkant Solberg ville komme i forhold til å gi, altså gi godtgjørelse for dem som har tapt penger, da, om det er et selskap eller privatpersoner og sånn, og blant i en pakken der så var det vel noe sånn CO2-oppfangingsprosjekt og noe, litt sånn, altså du sier vi bruker det til noe godt, og så godt for, altså for hver enkelt som sitter i sin posisjon vil jo kanskje bruke det på en måte som ganger sin sak eller karriere kanskje da. Ja, det kan godt være, men jeg er jo litt opptatt av de som rammes av sykdommen, selvfølgelig. Det er jo det aller viktigste, men så skal vi være opptatt av de som rammes av tiltakene også. Og da tenker jeg for eksempel på restaurantbransjen, der mange studenter som er vant til å ta jobb og servere noen kvelder i uka, eller alle de som har fast jobb i restauranter og sånt, som kanskje blir permittert og mister jobben. Det er jo mange tragedier der som vi må virkelig tenke over. Og en del andre typer bedrifter, tenk på reiselivsbedrifter, hoteller, sånn, mange som sliter nå. Det må vi også ta inn over oss. Det er en ting jeg undrer meg over, husker jeg, når det der, de kalte det covid-19 da, men det begynte å, når vi så bilder fra Kina, hvor dramatisk det her ble. Det var folk som plutselig datt om død rett på gata, sant, ja? Og det var en skikkelig skremsel. Sånne tilfeller har vi, så vidt jeg vet, ikke skjedd et eneste av i Europa. Hvorfor fremstår det så forskjellig, så utrolig forskjellig fra land til land? Ja, nei, jeg tror jo at de bildene der, folk som falt om på gata, jeg tror ikke det var korona, jeg tror det var folk som var slitne, eller hadde stått i kø, eller gikk fått mat, eller sånt noe. Men det vi ser bilder av her i Europa, og vi bør ikke lenger enn til Brussel, eller Madrid, eller for sånt Stockholm, det vi ser er jo overfylte sykehus og overfylte intensivavdelinger. Sånn som man så i Wuhan i januar-februar. For det som skjer når dette viruset får løpe løpsk, så er det faktisk mange som blir syke samtidig, og mange som blir alvorlig syke samtidig og må på sykehus. De er jo, så vidt jeg vet, så å si, fått i hvert fall veldig god kontroll på viruset i Kina, uten vaksine. Ja, det stemmer. Hvordan, både i Kina og Hongkong, Taiwan, til og med Vietnam og Thailand. Japan. Så har de veldig lite smitte og lite sykdom. Hvorfor det? Vi undrer oss litt. Også de klarer det så godt å holde dette under kontroll. Ja. Vi vet jo ikke alle forklaringene. Det er også noe vi må i årene fremover forske på og prøve å finne ut av. Hva var det de gjorde annerledes enn oss? Men så ser vi også her i Skandinavia, så er situasjonen veldig forskjellig fra Sverige til Norge. Så det er klart at det har noe å si hva man gjør for å prøve å holde dette under kontroll. Det er et spørsmål til deg. Om nu munbind fungerar, varför kan de inte samtliga arbetstagare bruka det och sen gå på sitt arbete? Det är ju akkurat det vi önskar att undgå. För det som virkar allra bäst, det är att hålla avstånd. Har man 1 meter så är det väldigt bra. Har man 2 meter så är det jättebra. Då ska det ganska mycket till att bli smittad. Hvis en av disse er smitteførende uten å vite om det. Det er jo det som er problemet, at folk kan være smittet uten å vite det selv. For de har ikke så veldig mye symptomer, eller symptomer er ikke begynt enda, og de kan allerede være smittsomme. Så klarer man å holde avstand, så er problemet løst. Men hvis da man i stedet for tar på seg munnbind, og føler seg helt trygg, og ikke holder avstand, så kan det være at munnbindet
vi vet jo at det ikke er perfekt. Og da kan det være at smittefaren faktisk blir større. Ja, jeg synes det er veldig artig å lese kroppsspråk. Jeg på følelse at en fosse har noe å si om akkurat deg. Det var ikke sånn ut. Nei, jeg tenker på smittemåten. Jeg synes det er interessant at det var en busstur her med 40 pensjonister, eller 38 var det da, 31 var smittet. Og så spørs man, hva skjedde da? For at, man lurer jo på om... Når man sitter i et tett rom, om luften da blir på en eller annen måte mettet med viruspartikler, og enten man har masker eller ikke, så om alle har masker på seg, hadde det spilt noen rolle? Det er sånne spørsmål som jeg stiller meg. Og hvor mye er man sikker på i forhold til smittemåten for dette viruset? Nei, helt sikker er man jo ikke. Men jeg tror nok de aller fleste er enige om at hovedsmittemåten, det er ved spyttdråper som går som prosjektiler fra nese og munn når du snakker, og enda verre når du synger eller skriker. Da går det mye spyttdråper, og hvis du har liten nok avstand, så treffer de ansiktet på den andre personen. Det er nok det viktigste og det farligste. Men så har vi også kanskje litt smitte via hender, altså at man hoster på hendene, får virus på hendene og tar på en gjenstand. Så kommer neste mann og tar på samme gjenstand, får virus på hendene og tar seg til ansiktet. Det er sånn det vi kaller indirekte smittemåte. Men så er det det med sånn, såkalt aerosol eller luftsmitte. Altså at når man hoster eller snakker, så er det noen spyttdråper som flyr rett, mens det er noen som blir flyvende litt og kanskje kan henge litt i lufta. Og om det også kan bidra til smitten, ja, det er mulig. Og det vil nok, der vil nok risikoen være størst hvis man er i et lite lokale, for eksempel en busstad tett, eller nede i en pub, eller i et lite rom, der man sitter en gjeng over lang tid, og en sitter og er smittet og sprer virus rundt. Kanskje kan det også være litt element av sånn, luftsmitte. For å kommentere det, jeg har jo ikke lagt skyld på, jeg er en av de som stiller spørsmål om hvor god effekt disse munnbindene har. Jeg bruker munnbind veldig lite kjøl, samtidig så holder jeg avstand og tar ikke busse egentlig lenger og så videre. Men når jeg har jeg slått på å bruke munnbind noe særlig. En spørsmål jeg stiller meg er jo, vi hadde det skikkelig oppløs i mars og april av dette koronaviruset, og det var mange smittetilfeller faktisk. Om 90 dødsfall kommer det i løpet av noen veker. Og da hadde vi ikke munnbind, og det var spriting som gjaldt, og avstand og alt dette her, og vi slo det ned, og det var ingenting på våren og sommeren. Mens nå er det akkurat som vi faktisk sa, det er essensielt med munnbind for å få kontroll på dette igjen. Og da er det noe som virker litt rart for meg nesten. Hvorfor endrer man plutselig dette her? Altså, vi fra Folkehelseinstituttet har aldri sett på munnbind som en viktig del av strategien. Det er det ikke. Vi ser på avstand som viktig. Vi ser på viktig å finne de som er smittet, og få de til å holde seg hjemme, så ikke de går ut og smitter andre. Også det vi kaller smittesporing, da. Altså når man finner en som er smittet, så prøver man å finne ut hvem vedkommende har vært sammen med det siste. Og så ber vi de for sikkerhets skyld holde seg hjemme de også, i tilfelle de er smittet, og skulle bli smitteførende. Det er det viktigste fra vår side, og derfor så anbefaler vi jo ikke folk her som jeg bor i Kristiansand, så er det ingen som bruker munnbind. For det er så lite smitte her, og folk kan klare å holde avstand, og da er ikke det nødvendig. Men vi har sagt at i noen situasjoner, i steder der det er veldig mye smitte, sånn som Oslo og Lillestrøm og sånt, hvis man skal være tett inn til andre mennesker, og ikke kan klare å holde avstand, så kan man øve beskyttelsen ved å bruke munnbind.
Vi har holdt på i en time og et kvarter nå. Vi kunne holdt på hele kvelden. Det veldig interessant, og kanskje subjektivt sagt, men jeg har aldri hørt så mye god informasjon på NRK eller TV 2 samtidig, i hvert fall. Så, nå ser vi ikke på dem hele tiden. Det var otroligt många spørsmål, så jeg rekommenderer båda er at ni ser sendingen efterhand, for då kan ni ge era fagmässiga svar til folk som har ställt frågor til det. Ja, del gjerne sendingen på Facebook, ja. Ja. Ja, jeg har jo ikke konto der, men jeg skal se om jeg kan få gjort det. Men ja. Jeg lurer på om vi skal avrunde nå, det lørdag kveld, og jeg har noe annet jeg skal gjøre. Ja. Jeg håper vi ikke har rasert lørdagen alt for mye for dere i hvert fall. Det har vært veldig interessant og veldig hyggelig. Gemyttelig fin samtale med oss. Masse, det var noen sinte kommentarer i kommentarfeltet, men det... Men vi kan gjenta det på nyår eller noe hvis det gjør vi gjerne. Ja. Vi gjør det når covid-21 kommer i februar. Vi annonserer allerede. Okay. Tusen takk til dere begge. Ja, tusen takk, og trevlig lørdag kveld til dere. Ja. Ha det bra. Da skal vi se om vi får... Kanskje jeg skal slå av dem der, få vekk den der. Det var veldig interessant. Det var veldig intelligent, så vi må få friske opp hodene våre litt med å ta litt musikk. Hva du sier, Anneli? Hva synes du om det?